Hei alle sammen, og velkommen til dagens webinar, hvordan bruke Mailchimp. Vi er jo så heldige at vi har et hjelpenettverk som sitter på masse kompetanse, og i dag er det BK Aktiveb med Mikael Wold Larsen som skal lose oss gjennom dette webinaret. Til informasjon så blir webinaret tatt opp, og det vil bli sendt ut etter hvert. Det kan ta litt tid før det kommer ut, men det kommer ut etter hvert så sant det blir veldig godt. Det er fullt mulig å stille spørsmål i chatten underveis, og så svarer Mikael på de underveis, eller eventuelt helt avslutningsvis. Litt av meg, jeg er daglig leder for Start, og mitt navn er Merete Østerud, og er ansvarlig for å sette opp kurs i Start-regi. Så er det da bare å ønske Mikael velkommen. Jeg er litt, han har holdt kurs for oss flere ganger, og det er alltid veldig interessant, fordi han sitter på masse kunnskap, tross sin unge alder. Men det er bare å følge med. Vi kommer til å holde på i cirka 3 kvarter, og så er det litt sånn hvor mange spørsmål som kommer underveis. Hei, Mikael. Ja. Er du her? Der, ja. Ja, jeg er her. Skal vi se så der. Bra. Ja, takk, takk, takk. Ok, da kjører vi på med et lite kurs i, hva skal man si, et lynkurs, fordi Mailchimp så stort, og det er jo ofte Det er ofte mye man kan gå igjennom, men nå tar vi oss for det viktigste. Det som du kanskje trenger hvis du driver en bedrift i dag, eller er med, jobber i en bedrift. Og det blir da, enkelt sagt, hvordan bruker vi Mailchimp, som er en av de største plattformene for e-postutsendelser i dag, da. Introduksjon. Vi starter jo med. I dag kommer vi til å prate litt om Mailchimp. Mailchimp er jo et stort internasjonalt selskap med hovedbase i USA. Hvis du sier Mailchimp til noen som jobber i en bedrift eller kanskje driver på med web, så kjenner de seg ofte igjen i det navnet, da. Det er ikke et ukjent navn blant de fleste. Målet til Mailchimp har alltid vært. Vi skal forenkle hvordan du når ut til kunder og andre bedrifter via e-postmarkedsføring, som nyhetsbrev og sånne ting, da, når du sender ut alt. Alt som kommer i e-post er ofte enten sendt ut med Mailchimp eller et annet lignende program som på markedet. Mailchimp har vært i mange år, til dags dato. Det har vært et populært produkt og en tjeneste som har vært godt i bruk. Men de ser jo konkurranse nå når det blir så digitalt og etter covid og sånne ting, når folk bare satt hjemme og handlet på nett, da. Så det er egentlig målet er gode tjenester, du skal kunne nå kunder overalt i verden, og det koster lite å sende ut. Så det er en smart løsning for deg som ønsker å øke salg eller øke bevisstheten rundt merkevaren din, for eksempel. Før vi starter å gå inn fullt på Mailchimp, så har jeg 3 korte og viktige begreper. Vi har noe som heter åpningsrate, eller rate. Det baserer seg ofte på hvor mange prosent som har åpnet e-posten din. Dette er data du får også inn i Mailchimp etter å ha sendt ut en kampanje, da. En nyhetsbrev for eksempel, så viser den det her veldig oversiktlig. CTR, nå heter det på engelsk click-through rate. Det er egentlig hvor mange prosent av personen du har sendt e-posten ut til som har klikket seg videre inn på en lenke inne i e-posten. Det kan være alt fra et ikon som er linket til en nettside, et bilde eller en knapp, for eksempel. Alt det her er data du får inn i Mailchimp, så det skal vi se litt på senere i webinaret. Bounce rate, soft bounce og hard bounce. Hvis vi bare sier bounce, så er det når en e-post ikke når frem sånn som du ønsket, sånn som ville gjort til vanlig, da, kommet opp i inboxen. Ofte er dette grunner som at e-postkontoen du sender til ikke finnes lenger. Ellers er den i feriemodus, så du får et svar tilbake. Ellers er bare domenet utilgjengelig akkurat når du sendte den. Og fjerne bounce når du sendte ut en kampanje og du får mange hard bounce, eller at det bouncer tilbake, da. Det kan være veldig lurt å fjerne disse kontoene fra lista di, sånn at det ikke blir masse frem og tilbake
Altså e-poster som ikke når frem, da. Disse begrepene kommer jeg til å spille på gjennom webinaret. Viktigste er nok åpningsrate og click-through-rate, som kommer når jeg skal vise litt inn i programmet underveis. Kort sagt, før vi starter sånn fullt, vi er BK Aktiv, en del av BK-gruppen. Vi har hovedområder som webutvikling, programmering og digital markedsføring. Og nyhetsbrev går jo så klart under digital markedsføring nå. Flere hundre kunder i hele Norge. Vi har to kontorer i Trondheim og Sandefjord. Og vi er en del av BK-gruppen som driver på med trykk, profil, alt mulig egentlig. Skilt. Alt du kan se for deg. Så vi er litt av en gjeng som holder på. Vi er nå rundt ni unike mennesker, for å si det sånn. Mange programmerere og webdesignere. God miks. Casey, når noen sier at du burde ta i bruk e-postmarkedsføring, så er det ofte kanskje noen brukscaser den passer seg spesielt egnet for. Hvis du spør meg hva som hadde passa, hvis du spør kanskje bedriften min burde ta i bruk e-postmarkedsføring, så ville jeg sagt at det er disse punktene. Det er hvis du skal sende ut nyhetsbrev, f.eks. hvis du har en nettbutikk eller en tjeneste, og du har en e-postliste. Du skal forenkle kjøpsprosesser, sende ut spørreundersøkelser enten internt eller eksternt, eller varsle om endringer i en bedrift, navnbytte, sånne ting. Du skal ut til leverandører og kunder. Mailchimp har også satsa på å automatisere mye i det siste. Du skal automatisere hele prosessen. Det skal gå når du har lagt inn en liste med masse brukere eller kunder da, med e-poster. Så skal den kunne identifisere disse og putte de inn i riktige bolker, da. Altså segmenter og tags, som vi kommer litt inn i senere. Hvordan du kan filtrere basert på lokasjon, at du skal sende ut til dem, du skal sende ut til dem. Alt sånn, da. Vi kommer mye mer inn på det senere, som er mer. Men nyhetsbrev, det er noe vi bruker ofte for kunder. Vi bruker det ofte også til leverandører. B2B, B2C. I kjøpsprosessen så passer den her i WooCommerce og Shopify-butikker, for eksempel, så et eksempel, til å sende ut varsler om kjøp, eller for eksempel forlatte handlekurver. Altså, du skal sende et varsel om at skal du ikke kjøpe noe, da, for eksempel. Du har sikkert opplevd å få en spørreundersøkelse på nett. Fått etter du har ringt inn til DNB eller en bank, så får du ofte enten en spørreundersøkelse på telefon eller på e-post, og rangere personen som du prata med. Og ved å automatisere så klarer vi å segmentere det riktig i senere tid. Jeg åpna innboksen da jeg lagde denne presentasjonen. Fikk opp tre nyhetsbrev som var ganske nydelig. Tre nyhetsbrev som kanskje mange her kjenner seg igjen i, og får de selv. Fikk Skausen, fikk Elkjøp og TripAdvisor. Hvis man ser en likhet her med første øyekast i en nyhetsbrev, så er det ofte at du kan åpne nyhetsbrev i nettleseren øverst. Det er fordi hvis e-posten ikke lastes riktig i din e-postklient som Gmail, så kan du åpne en link og se den som en nettside. De har også logoen rett under, og så har de en tittel eller en banner, da, for eksempel. Dette er sånn slags hierarki som vi anbefaler å bruke i e-poster, og når du setter opp en e-postmal, at du har et slags lignende hierarki som alle andre, sånn at det ikke blir veldig ukjent for brukeren når de åpner dette. Ofte hvis vi tar og ser her, for eksempel, så er det kanskje nyttig med et banner hvis du skal, som i Skausen der, hvis du skal få frem mye informasjon og gjøre det veldig klikkbart. De har mest sannsynlig satt en link på hele bildet, som gjør at når du klikker på det, så tar det deg videre. En ting som kommer til å være veldig viktig med tanke på som mange bedrifter og personer er opptatt av, GDPR, altså at skal være beskytta, dataene dine skal være riktig beskytta, og du skal kunne melde deg av trygt og enkelt. Som man ser her, så er det jo en melde av-knapp øverst her. Ikke noe øverst her, men ofte ligger dette i bunnen på e-poster. Og du skal kunne enkelt melde deg av, og det er et krav når du sender ut nyhetsbrev som kunden har meldt seg på selv, da, som ikke er viktig kundeinformasjon. Da er det litt annerledes.
En ting er jo å få frem salget, altså produktet du selger. Det kommer ganske tydelig frem i disse. Man kan også identifisere små ting som de lurer inn. Her har de brukt runde knapper som kanskje gjenspeiler seg til nettsiden. Kanskje de bruker det samme elementet der. Så det er en blanding av design og brukervennlighet når du åpner de her ulike e-postene. Nå tok jeg TripAdvisor som eksempel. Her er sirkler rundt tre ting som er ekstremt viktige. Når du sender ut en nyhetsbrev, f.eks. i Mailchimp eller en annen plattform, så kan du sette navn, altså navnet til bedriften, som skal vises i den første sirkelen her. Her står TripAdvisor. Deretter setter du hva slags e-post den skal sendes fra. Her har TripAdvisor satt en litt random e-post, men ofte kan det være noreply at domenedytt.com eller .no, sånn at folk ikke svarer på den. Det er også et navn og et emne her som er synlig før du klikker deg inn på e-posten. Så er det avslutt abonnement. De tre tingene som er sirkla rundt her, er det du må gjøre før du får sendt ut en nyhetsbrev i Mailchimp. Du må fylle ut fra, du må fylle ut emne, du må fylle ut at folk kan avmelde seg på nyhetsbrevet når som helst. Det er en liten sånn checklist jeg anbefaler å ta bilde av, eller skrive ned. Når du åpner Mailchimp og lager en kampanje, så er det her er de kravene, enkelt satt i perspektiv. Du skal sjekke, og de skal vite at du sender fra ditt eget domene, altså ditt domene er kanskje bedriftsnavn.no eller .com. Så skal det være bedriftsnavnet ditt i bedriftstittelen, da, når det kommer i e-posten. Emne og en liten introbeskrivelse på rundt kanskje 60-70 tegn, som er synlig før folk åpner e-posten. Sånn at de kan forstå at det her ikke er spam. En avmeldingsmulighet, det er lagt på automatisk i Mailchimp, men du må kanskje justere den litt for å bli GDPR-vennlig. Det er noen enkle checkboxer for å huke av. Har du ikke en avmeldingsmulighet, så går den mest sannsynlig i spam, og du kan risikere ulike ting, da. Straffer, fordi du sperrer brukeren fra å melde seg av et nyhetsbrev som de må ha muligheten til. Emoji-titler har blitt veldig populært. De gjør kanskje at øyet fanger opp at kanskje det er en e-post vi burde åpne eller lese eller se, da. Gi litt mer oppmerksomhet med litt farge i innboksen. Da sier jeg maks egentlig én, men du kan ha to. Men ofte én, sånn at det ikke blir for mye. Hvis man ser her med TripAdvisor, man kanskje hadde hatt én emoji her med sånne skyskrapere som minner om New York, så hadde jo det blitt mer interessant å lese eller åpne. Fordi du kjenner deg igjen. Kanskje du har brukt den emojien selv når du sender meldinger og sånne ting. Alt dette er faktorer som er med å sjekke om, eller er med å avgjøre om du havner i søppelpost eller ikke i en senere tid. Det er Google, Outlook og de er veldig flinke på å filtrere det. Men er du litt sløv med en av disse punktene, så har du veldig stor sjanse for å havne i søppelpost. Og da ser ingen e-posten din. Et spørsmål. Vi vil gjerne vite litt om hvem du har lov til å sende til, som ikke nødvendigvis har registrert seg, eksisterende kunder osv. Nå skal ikke jeg si at jeg er veldig ekspert på det området der, fordi det har litt med regler og lover å gjøre. Men kunden må ofte ha meldt seg på nyhetsbrevet, f.eks. når de lager en brukerkonto. De må ha huka av selv at de skal motta nyhetsbrev, eller vært med i en kundeklubb. Du kan sende ut e-poster hvis de ikke har gjort det her, men det er ofte kontorelaterte e-poster. Det omhandler kjøp du har gjort, altså eller kjøp kunden har gjort, som de må få varsel om. Hvis det er ting som endres, viktige endringer i kontoen for kunden. Og f.eks. hvis kunden endrer e-posten sin, så får de et varsel på e-post at den er endra. Så alt sånn kontorelatert, der har du litt mer trygghet, men det må være kun relatert til konto, ikke noe markedsføring i det, da. Men et enkelt søk på Google, og så vet jeg at Mailchimp har noen artikler om det her på nettsiden sin. Det avhenger litt fra land til land. Men ofte må kunden huke av selv på nettsiden. Og vi kommer til å prate om hvordan du kan integrere Mailchimp inn i nettsiden din eller nettbutikken senere. Sånn at når de har huka av, så går det automatisk inn i Mailchimp sitt publikum, da, det du har satt opp. Det går litt automatisk i alt det her. En nettside. Tok det her opp i forrige webinar jeg hadde med Start i Vestfold. Det er mailtester.com.
Går du inn på mail-tester.com. Du får opp en e-postadresse. Deretter sender du en test-e-post gjennom Mailchimp eller en annen klient for å sjekke om e-posten havner i spam, da. Det her rangerer gjennom ulike faktorer for å se om det er om innholdet er bra, om det er for mye, om det er ja, det er en slags spamfilter en kjører gjennom. Ja, som Tine sa, så er det lurt å prate med noen som er ekspert på de feltene der rundt påmelding og GDPR. Mailchimp har noen GDPR-løsninger selv, men hvis man er usikker, så er det lurt å ta kontakt med en rådgiver. Skal vi se. Og spam-nivået avgjør jo den her er veldig smart, fordi her får du en slags rating. Her sendte jeg en test-e-post tidligere i dag. Gjennom en test Du kan sende test gjennom Mailchimp, altså ikke en ekte e-post til alle kundene, men du sender til en, du kan legge inn en e-postadresse, så blir den sendt. Jeg fikk 9,3 av 10. Du får opp det er en brutt kobling, du har ikke svartelistet, så han sjekker det mot det treet som registrar, og den er velformatert og sånne ting. Så kjøre alltid før du sender ut et svært nyhetsbrev er veldig lurt, bare for å sikre det. I Mailchimp så har et spørsmål kommet her. Kan man leke fritt med bilde og video i et nyhetsbrev via Mailchimp? Det er mulig å legge inn bilde og video. Du må bare ikke kanskje ha for store størrelser, sånn at det ikke tar altfor lang tid når brukerne åpner e-posten din, til at det laster. Hvis bildet er utrolig høy kvalitet, så ville jeg komprimert det litt. Men ja, det er fullt mulig og enkelt å gjøre. Drag and drop. Sjekk alltid spam-nivå. Anbefaler virkelig å ta bilde, skriv ned linken, fordi da sikrer du i hvert fall ett steg videre at du kanskje ikke havner i spam. Ok. Da, la oss si at du har nå fått importert alle brukerne dine. Du har laga en liste, et Excel-ark f.eks., som du kan importere i Mailchimp. Og så skal du segmentere eller tagge dette riktig. Og du har kanskje noen kunder som har prioritetsstatus, eller så skal markere de at det er bedrift og privatperson, sånn at du kan sende ut to ulike nyhetsbrev til hver sin retning. Og det er her mange som bruker Mailchimp, kanskje ikke tar det her fullt i bruk, fordi de lager kanskje egne publikum, som vi kaller det, eller audience i Mailchimp, til bedrift, til privat og til en annen gruppe. Og da blir det bare styr, fordi da må du til slutt betale mer for å bruke Mailchimp. Hvis vi går videre her. Her er laga en liten sånn modell på hvordan man kunne løst det, og hvordan jeg anbefaler at man går frem, da. Vi starter med at du har en e-postliste. Nå er det litt mye her, men 6250 personer er i den lista som du har importert inn i Mailchimp, altså lagt inn. Noen av de her bor på ulike steder. Vi har 3150 stykker av disse 6250 bor i Tønsberg. Resten bor i Sandefjord. Du driver to klinikker, for eksempel. To butikker som skal rette seg mot hvert sitt publikum. Og det er da tagging blir ekstremt viktig i Mailchimp. Du vil jo ikke sende det nyhetsbrevet som skulle til de i Tønsberg, til også de i Sandefjord, så at de får dobbelt opp. Du vil jo rette det inn mot hvert segment. Så i Mailchimp så er det ekstremt enkelt. Jeg skal vise nå, hvis vi går ut av presentasjonen for et sekund, og inn på Mailchimp. Det her er jo dashbordet du kommer til når du er inne på Mailchimp, det første du ser. Da lager jeg et testpublikum her. Når du går inn i audience, det er altså publikum, da. Og så kan du gå på all contacts, så ser man hvor mange kontakter man har i publikummet sitt. Nå har jeg bare lagt inn min som et eksempel, da. Nå er alt av kontaktinformasjon her. La oss si at jeg er en kunde. Jeg har fått e-posten, fornavn, etternavn og adresse. Det er det meste jeg trenger. Denne kunden bor i Tønsberg, ut av de her to segmentene som vi prata om. Så går vi inn på tags, for eksempel, eller segments. Tags kan være nyttig hvis du skal tagge at det er en ansatt, hvis det er en prioritert kunde eller sånne ting. Med en gang du går over til lokasjon, så er segmentet det letteste. Alltid inn på segment.
Her lager man ulike filtre da, i Mailchimp. Det man kan gjøre, man kan trykke på Create Segment. Så gir du navn. Så vil vi si at det her er kunder i Sandefjord. Og så må vi legge til at den her bare skal vise, altså det her segmentet skal bare vise kunder som er i Sandefjord, eller sende til kunder som er i Sandefjord. Da trykker vi på Add Filter. Her får vi opp en liste med masse ulike ting vi kan segmentere etter. Det er alt fra navn, alt fra lokasjon og sånne ting da. Her kan man velge. Men vi velger address nå, fordi det er lokasjon. Inni address så må vi alltid trykke på at den skal inneholde. Så sier vi by Sandefjord. Greit. Nå har vi sagt det her er for kunder i Sandefjord, navnet på segmentet. Den her skal filtrere etter kun de som har Sandefjord i adressen sin når de har lagt seg inn. Trykker på review. Og der fant den én. Nå hadde jeg jo bare én, da. Men hvis du hadde mange, så hadde den kommet opp her med alle de som er i Sandefjord. Det er fordi når jeg ble lagt inn, så la den inn adressen når du får resultatene av Sandefjord. Og den henta ut at det er Sandefjord som skal vises. Så kan man save, lagre det. Da har man ett segment, og da viser den bare kunder i Sandefjord. Så enkelt er det å segmentere hvis du f.eks. driver to bedrifter eller to ulike butikker du skal rette dere mot. Eller nettbutikk, f.eks. Nå skal vi litt inn tilbake til presentasjonen, så skal vi tilbake hit, bare for å vise litt mer senere. Greit, nå har vi gått her. Det er litt det jeg prater om. Vi hadde 6250 i publikum. Vi tagga de i Sandefjord, altså 3100 av disse personene bor i Sandefjord. Og nå vil vi kun sende ut nyhetsbrev til de som er i Sandefjord. Det er så enkelt. Jeg ville anbefalt å ta eventuelt et bilde av det hvis du skal bruke det til senere. Det her er måten. Du går inn på segment i Mailchimp, create a new, fyller ut og sier at den skal inneholde byen. Den henter ut fra adressen. Så enkelt, sånn enkelt sett sagt. Segmentering er et ganske kort sånn tema, da, men det kan være lurt. Det er ekstremt mange faktorer du kan segmentere etter her. Vi har adresse. Vi har ulike ting nedover her. Fornavn. Sånne ting som kanskje ikke er like relevant. Men man kan teste seg litt fram. Det er det jeg anbefaler. Da kommer et spørsmål. Hvor mye info vil du be kunder fylle ut ved registrering? Fort gjort de detter av om det blir for mye. Ja. Det er derfor det er perfekt, og det jeg kanskje ville anbefalt hvis du har en nettbutikk f.eks., eller en nettside der de skal registrere seg, er at du har den sjekkboksen, og så ordner skjemaet da resten med en integrasjon fra nettsiden til Mailchimp. Når de med en gang har huka av dette, med huka av at ja, vil du motta nyhetsbrev og oppdateringer, så og de trykker 'registrer', så blir denne dataen de har fylt inn tidligere med adresse og sånn, sendt inn i Mailchimp. Altså hvis adressen og sånn måtte fylles inn for å sende en pakke eller noe. Så de trenger ikke å fylle inn dobbelt, de fyller bare inn én gang. Men det er den checkboxen som avgjør om de går inn i Mailchimp eller ikke. Men jeg er helt enig. Hvis man skal først bare ha nyhetsbrev, hvis du bare skal ha de til å ikke nettbutikk eller noe sånt, så vil jeg bare kanskje ha en fornavn og e-post som de må fylle ut, eller noe lignende. Men det er alt avhengig jo av brukscase og hvor du plasserer det her hen. Men man må teste litt fram. Som vi kaller det A to B-testing, eller A-B. Altså du kjører et skjema på én landingsside og et skjema på en annen landingsside. Og så kanskje du annonserer disse på sosiale medier, så ser du hvilke som gjør det best. Det er det jeg kanskje jeg ville anbefalt for å finne den beste og enkleste løsninga. En ting som mange kanskje kunder lurer på, da, og med tanke på sosiale medier og sånne ting, da. Når burde du egentlig sende ut nyhetsbrev og e-poster, f.eks. fra Mailchimp? Det her er jo veldig variert. Og
Det er litt lite statistikk på det i Norge, men jeg kommer til å vise noen statistikker fra HubSpot. Hva de gjorde en research nå i oktober på hva de fant ut angående det her og kunder. Det er en veldig viktig del med å tenke på at hvis du driver en nettbutikk f.eks., du har privatkunder i den nettbutikken, så er kanskje de er kanskje tilgjengelige på e-post utenom jobbtider f.eks. Hvis du når B2B-kunder, altså bedrifter, så er de tilgjengelige i jobbtid. Så det kan spille litt mot hverandre. Mens vi går videre og ser. Som sagt, alt avhenger av en målgruppe du retter deg mot, bransjen de er innafor, så det er ikke nødvendigvis det samme for B2B og B2C. Her er kildet. HubSpot 2023 Research ble publisert 31. oktober i år. Her har vi to forskjellige grafer med tanke på når er best sendetid, og når er best dag til å sende. Grafene taler jo for seg selv med tanke på at de sier midt på dagen er best å sende. Det er i hvert fall i USA. Og dagen slår best på tirsdag. Og det er jo litt unikt, men det her kan jo også ha med tanke på amerikanske tider og sånne ting. Ting som skjer. Annen info om kunden, f.eks. interessert i et spesielt produktområde. Skal jeg bruke segment eller tags? Dette er jo ikke lokasjon. Da vil jeg opprette en tag. La oss si at du driver en bilbutikk, bare et sånt eksempel, og kunden er interessert i Audi. Så vil jeg opprette da en tag som heter Audi, og hver gang den brukeren går inn på det skjemaet, eller bruker det skjemaet som er tildelt Audi, da, så blir det tagga med det. Så her vil jeg opprette en tag for kanskje hver hovedinteressegruppe eller produktområde. Det er kanskje lurt å ikke ha for mange tags, sånn at det ikke blir veldig rot i systemet. Skal vi se. Og tidspunktet kan avgjøre om du får egentlig det her salget eller ikke. Midt på dagen, det kan jo kanskje være retta mot bedrift eller privatperson. Mest sannsynlig bedrift, at det slår best an. Da er jo folk på jobb. Alle er mest sannsynlig på kontoret eller tilgjengelig gjennom telefon eller PC. Litt rart å se at helgene slår dårlig an. Det er derfor jeg mistenker at den her er for B2B. Fordi her slår mandag og tirsdag ekstremt godt an. Mens jo nærmere du kommer helga, virker det som, jo verre går det. Altså, da går prosentandelene ned. Da tenker kanskje folk på litt andre ting. Så hvis man kombinerer, eller hvis man tenker litt over å ikke komme i spam, tenker på tittelen, altså. Som man ser masse aviser nå i dag, har mye sånn clickbait, som vi kaller det. Altså du skriver en helt annen tittel enn det innholdet står nesten, for å få det klikket at folk går inn. Så er det mange faktorer som spiller inn om du får den åpenhetsraten du ønsker. Men det er viktig å tenke på. Du har Mailchimp. Mailchimp er greit verktøy i seg selv, men mange tenker på, mange kunder vi har, er jo litt frustrert. Hvordan får vi dette som kommer folk inn i Mailchimp? Du må jo bygge opp publikummet ditt. Du kan jo ikke sende ut til én person og så tro at du er fornøyd med det. Og her er masse måter på å gjøre det her på. Vi har integrasjon som vi kommer til å prate litt om nå. Vi har at du kan importere et Excel-ark. Altså du lager de ulike kolonnene med en fornavn, etternavn og e-post i Excel, og så importerer du det drag and drop inn i Mailchimp. Veldig enkelt og greit. Og så er det mange andre metoder du kan skrive inn manuelt, f.eks. Det er en annen ting. Det enkleste er nok å ha en integrasjon hvis du har en nettside eller nettbutikk. Når brukeren fyller det skjemaet du har satt, eller registrerer seg, og de huker opp for 'jeg vil motta nyhetsbrev', så tar det noen minutter, så er de inne i Mailchimp, klare til når du sender ut neste kampanje, da. I WordPress og Shopify så er de hovedtinga som blir brukt, eller som vi ser blir brukt. Så har de ferdige integrasjoner. Det er veldig enkelt. Du installerer Mailchimp-appen eller utvidelsen på hvor du har nettsiden din. Konfigurere appen og følge instruksene som appen sier. Du blir guidet gjennom det her.
Noen ganger behøver du en API-nøkkel fra kontoen din, som du finner inne på Mailchimp.com-nettsiden. Og så deretter inni appen så velger du hva slags publikum du skal legge til brukere til, og tags og sånne ting. Litt sånn det her, en sånn integrasjon kan ta alt fra 5 minutter til 1 time, basert på hvor teknisk du er. Jeg skal vise et eksempel i WordPress hvordan du kunne løst det. Her har vi våre egne sider. Normalt i WordPress så kommer du til kontrollpanel. Det man gjør for å legge til Mailchimp da, i WordPress, det er at man går på utvidelser. Så trykker du 'legge til ny utvidelse', så kommer du til det her markedsplassen her. Deretter søker du egentlig så enkelt som det er, Mailchimp. Deretter får du opp masse alternativer. Den vi bruker, er den Mailchimp selv har laga. Det er Mailchimp for WooCommerce, altså når du driver nettbutikk. Hvis du ikke har nettbutikkversjonen, så kunne du brukt Mailchimp Forms eller MC4WP. Hvis du ikke har WooCommerce installert, da. Det er så enkelt om at man bare installerer den. Deretter etter litt tid, skal vi se. Og i Shopify så er det enda enklere. Der finner du en app i biblioteket til Shopify og kobler den sammen. Utrolig enkelt. Det her kan være utrolig fin ting å bare ha gående på nettsiden hvis du har en del besøkende, sånn at du bygger opp den e-postlisten ganske fort. Jo flere du har, jo større sjanse er det for å få et salg. Og her måtte, ja, vi måtte ha WooCommerce på denne nettsiden, men du laster den ned. Du blir tatt til en ny side. Deretter fyller du inn en API-nøkkel som du finner på mailchimp.com. Veldig enkelt og greit. Kan man koble sammen med Squarespace eller andre typer nettsider? Mailchimp har masse integrasjoner. Vi har bare testa WordPress og Shopify så langt. Tipper de har mot Squarespace. Da ville jeg bare søkt på Google etter Mailchimp Integration. Squarespace eller Weebly eller Wix og sånne ting. De bygger ut integrasjonen til de fleste. Og de er ofte like enkle som å bare laste ned eller koble sammen en app til nettsiden. Så jeg ville anbefalt å bare søke ganske raskt av gårde. Det skal være ganske Du får det ganske fort frem hvis de ikke har det også. Skal vi se her. Det vi skulle tenkte å vise litt mer på, det er greit. Det er den her. Oppsettet på en e-post. Nå tenkte jeg å vise Vi tar en kort demonstrasjon. Hvordan man burde sette opp en e-post som skal sendes ut til kunder. Eller sånne ting, da. Varsel eller sånne ting. Det første du gjør Vi går på forsiden av Mailchimp. Den havner her. Her har vi sikra da først, før du begynner å lage den her, så vil jeg sikre at du har et audience, altså at du har satt opp riktig publikum. Gå på campaigns. Her er et eksempel på en, men vi sier at vi vil lage en ny campaign, da. En ny nyhetsbrevkampanje. Ofte så bruker de fleste regular mail, altså en vanlig e-post. Du kan sette opp en automatisasjon, eller så kan du lage en landingsside hvis du vil det. Landingsside kan være utrolig bra link til hvis du har et bra produkt eller en nettbutikk. Altså lage unike landingssider for ett produkt om gangen, for eksempel, og link til det. Design email. Her er en sjekkliste, egentlig. Enkelt og greit, som Mailchimp lager. Først ville jeg laget et navn på kampanjen. Webinartest, kaller jeg den her. Save. Vi må avgjøre hvem skal den sendes til. Da har vi Mailchimp webinar her. Hvis du har fornavnet på forhånd, så ville jeg tatt personalized to send field og valgt first name eller fname, fordi da får de fornavnet sitt i e-posten, som gjør at det kan bli unna mange spam-filter, fordi da har du litt data på kunden. Her kan du velge hvem du ikke skal sende til. Vet. Og her har du jo segmenter, da. Hvis jeg vil sende til kunder i Sandefjord, så kan jeg valgt enkle under segmenter her, og same. Greit. From. Selskapsnavn, e-postadresse dere har koblet opp mot Mailchimp, som er verifisert. Altså, det her må legges inn Man blir guidet gjennom det, men det må legges inn under kontoen
et domene. Sier man den? Du endrer et subject, og her anbefalte jeg en emoji. Man tåler... Hvis vi tar en hei eller en sånn vink, og så skriver man en bra titel og får litt tips her. Fortover. Den teksten her kommer under tittelen i e-posten. Altså, det her er det som gjør at brukeren leser opp hva e-posten handler om. Saver. Du velger send time. Du skal sende senere, da. Eller du skal sende nå. Vi skal sende nå. Deretter kommer du til designmail, og det er her oppsettet begynner. Det er det her kunden ser når de går inn på e-posten, og som laster inn. Det er veldig mange malere her i MailChimp, som man kan bruke. Veldig greit å kanskje starte ut fra en sånn, og legge inn fargene til bedriften sin og sånne ting, og bilder. Eller så kan du lage en fra bunnen da. Veldig enkelt og greit. La oss si at man skulle ha hatt en mal. Vi går fra den her, så trykker man apply. Kommer den malen opp. Veldig enkel og grei. Det som er viktig å bemerke seg, eller bite seg fast i her, er egentlig at det er bygget opp i seksjoner. Det er bygget opp med tanke på at det er bolker nedover. Litt sånn som om man skulle bygge en nettside nå i Squarespace, eller sånne ulike drag-and-drop-verktøy. Du trykker bare på elementer, drar. For eksempel her logoen. Kanskje du vil linke. Du har teksteditor her. Du har mar, padding, sånne ting for å legge til mer space. Enkelt og greit. Så når denne e-posten ser veldig grei ut og sånn. Kan legge opp bilder, laste opp, sånne ting. Så kan man save and exit. Man kan preview hvis vi trykker save and exit. Oppe i hjørnet her før du sender den her, så må jeg alltid sjekke om den her går i spam. Så trykker man send en test e-mail. Fjerner vi den. Mail. Tester.com. Går vi inn på. Så får vi opp en e-postadresse her. Kopierer den. Limer den inn til der vi skal sende en test. Og så trykker vi send test. Deretter går vi tilbake til mailtester. Vente litt. Det tar ofte 20 sekunder før den er fremme i innboksen der. Og når vi trykker sjekk så dine poeng, så får vi opp en poengscore basert på det innholdet som var i e-posten, og hvor den ble sendt fra. Hvis vi tar sjekk nå, så først har sjekkeren om den fått en e-post. Der, da fikk vi opp en poengscore. Her har han hentet emne, e-posten, hvor lenge siden jeg har mottatt, og en score på 9,3 av 10. Deretter kan du åpne de her. Du kan se litt sånn nyttig informasjon. Hvordan det vises. Hva spam-assassin mener at du kan forbedre deg på. Hvis dere har en IT-ansvarlig i bedriften, eller har noen som kan IT mer, så har jeg anbefalt å gi dem en link med å dele denne linken nederst til dem. Så jeg har veldig mye dårlig tall. Du har ikke helt til det. Her er noe som er gult. Da går man inn og ser. Så anbefaler han deg hvordan du kan løse det. En brutt kobling. Så sier han at den linken fungerte ikke som den skulle. Kanskje du må rette opp i det. Men den her ville mest sannsynlig gått gjennom spamfilter. Alt over 8, 8,5 er ganske greit. For under det så ville jeg gjort en liten vurdering av å endre innholdet, eller endre litt av de feltene her som avgjør hvordan den rangeres. Det er litt sånn, MailChimp er jo et veldig stort og morsomt verktøy når du tar det i bruk. Det er mye på kort tid. Hvis jeg skulle godt vise noe raskt, så har vi jo, her kan man legge opp sign up forms. Hvis du skal legge inn et skjema på nettsiden din, så kan man gå inn her og opprette. Gjennom en formbilde eller pop-up, eller om du skal, ja, sånne ting. Her er integrasjoner. Ja, det er Squarespace, WooCommerce, Shopify, ja. Sånne ting. De har egentlig masse tjenester under sin paraply som kan hjelpe deg med å få enda flere subscribers eller kontakter da, i publikummet ditt. Etter hvert når du har sendt kampanjer, så kommer det opp under Analytics her.
Hvor mange klikk, hvor mye kanskje salg du fikk av det, om det er integrert mot en nettbutikk. Det er mye. Det er utrolig mye, og jeg anbefaler å ta og sitte og teste litt med Mailchimp i et kvarter, for eksempel, om dagen, hvis det er et verktøy du kommer til å bruke, og finne ut det som skjuler seg bak det, da. Mye ulikt. Så lærer man ting underveis. Men kjør alltid de stega som jeg anbefalte her. Mest sannsynlig så går ikke e-posten din i spam. Det viktigste er nok også å få verifisert domenet ditt, og det gjør du under account her. Og du kan teste deg fram. Så det her var egentlig, hva skal man si, veldig kort fram med hvordan vi kan ta i bruk. Kan man bruke Mailchimp fra Facebook-side? Du får ikke brukt det direkte fra Facebook-side. Du må linke brukeren inn på nettsiden din eller nettbutikken din før du kan få de abonnert på Mailchimp. Og da anbefaler jeg at man kjører en annonsert eller promotert annonse på Facebook med et innlegg som har dem til nettsiden eller nettbutikken din for å få de. En landingsside, da, for å få de som en kontakt i lista di. Det er det mange bedrifter gjør. De annonserer et produkt på Facebook, du trykker deg inn, og de spør om e-posten din for å sende deg rabatter, eller for eksempel Zalando ga deg 10% hver gang du meldte på e-posten din. Sånne ting. Og Elkjøp og sånne ting bruker kundeklubber da, for å kunne sende deg nyheter. Så her er det masse triks i boka man kan bruke for å få kunden til å være påmeldt over lengre tid. Så er det bare å gå tilbake igjen, skal vi se. Så er det jo bare å stille spørsmål. Vi er tilgjengelig på vår nettside. E-posten min er her, og kontakttelefonnummeret vårt. Det er bare å stille. Hvis noen har noen flere spørsmål i chat nå, så er det bare å spørre i vei. Og så er det bare å ta kontakt hvis det er noen. Hvis det er noen spørsmål, sånn sett. Men det var egentlig det jeg hadde om Mailchimp. Veldig kort, sånn så man ikke blir fort lei av det. For det jeg anbefaler, og det jeg vil, er jo at man skal sitte med det mest. Og skal vi se, et spørsmål her. Kan du forklare mer om kundeklubb? Kundeklubb, det er, hva skal man si, det blir jo et litt annet tema, men ofte så som har blitt populært nå, er jo at alle bedrifter oppretter en kundeklubb. Og for å bli medlem i disse kundeklubbene, så må du jo godta at du mottar nyhetsbrev. Og hvis du ikke vil motta det lenger, så blir du nesten avmeldt kundeklubben. Med tanke på at de lurer inn rabatter og sånn i disse e-postene, og sender de kun til de som for eksempel er tagga med kundeklubb. Det er en veldig smart strategi, da, fordi du retter deg mot da et eget segment. Ja, du kan bruke Mailchimp til det. Veldig enkelt og greit. Da ville jeg bygd opp en tag eller, som heter kundeklubb, og koble Mailchimp til nettsiden, så hver gang de putter inn e-posten sin, eller når de registrerer seg og hurtig av for at de vil være med i en kundeklubb, så melder du dem på dette tagget, og så kan du sende ut spesifikke e-poster til det filteret, da, eller den spesifikke taggen. Sånn at du ikke sender ut til alle som ikke er med i kundeklubb også. Det er litt vanskelig forklart, men lag et tag som heter kundeklubb, og bygg derifra, så får du filtrert det ut, sånn sett.